Skal jeg bære noe for deg? Asbjørn, nå er det nok! Skulle vi ikke til Sunnmøre? Oh, sorry, skulle ikke reka den fin gamle. Ja, vi får ta Bergen først da. Ja, takk skal du ha uansett. Det er Asbjørnsen. Det regner. Jeg sa det kom til å regne i dag. Ja, uansett. Vi er ute og samler eventyr. Og vi lurer på om kanskje du har dette å fortelle til oss? Ja, jeg har rett det. Det regner ganske mye. Men da må vi gå inn i tak, for det begynner sikkert å regne, så det er tør. Dere har ikke paraply. Nå kommer jeg! Kom inn okay. I tak! Ja, yes. Hei, fremmede! Hei! Jeg er Mo, og dette er Asbjørnsen. Hyggelig. Hvem er du da? Sunnmøring. Ja, vi er ute og samler eventyr, og så lurte vi om kanskje du kunne fortelle oss et. Ja, hva kan jeg få for dere da? Vi har ikke så mye, vi har ikke så mye penger, men... Jeg likte skoene dine da. Skoene dine, de trenger... Kan du ikke ta disse der? De er mye nyere. Ja, det kan vel kanskje gå da. Ja, du kan si det sånn. Ja, greit. Ja. Hva er det dere vil? Kan du fortelle en eventyr? Ja, det er klart jeg kan. Sitt deg her med meg. Det var snitt. Nå skal dere få høre. Hallo. Jeg er Mo, og dette er Asbjørnsen. Og vi er ute og samler eventyr i hele Norges rike. Vi lurte på om kanskje du kunne fortelle oss et. Ja, det kan jeg gjøre. Det var en gang. Det var en gang.
var det en gang. En regnværsdag i fjor, at de tre bukkene bruset skulle til setes for å gjøre seg fete. Men for å komme til seten måtte de gå over en bru, og det skulle ikke regne. Og under brua så lå det troll. Trollet så ikke ut, det hadde øynene så store som tinntallerkener. Og nesen så lang som et drivskaft. Det var direkte stygt. Det er ikke løy, altså. Å, det regner. Ja, først så skulle den lille Moldenstedrittungen over broa, for han skulle på AFK-kamp. Men han kom ikke over før han hadde betalt. Men drittungen, han bare gikk over hen. Jeg er fra mamma, jeg kan gjøre det jeg vil. Ja, det var så irriterende. Så, vi bare stoppet på andre siden og måtte betale uansett. Og så regner det enda mer! Den mellomste elgen skulle over elva for å bli ren. Men elva hadde frøset så den måtte ta brua. Men under brua så var det et troll. Og nå slutter det å regne! Og så kom den rikeste tresfjøringen og skulle over brua. Og under brua så lå fortsatt hora. Og ventet på den rikeste tresfjøringen. Hvem er det som trampet på brua mi? Sa hora. Og da svarte tressfjøringen. Det er den rikeste tressfjøringen som skal over brua og få seg ta i dem med. Og så svarte hora. Jeg er mye bedre enn noe tøykjæring. Og nå kommer jeg og tek det. Og så sa tressfjøringen. Bare kom nå, for jeg er AIDS. Ja, så vant året som kamp. Nå må det bli grust. Men han ble ikke noe regn av elgen. Og så kom syndefloden! Jeg fikk skoene, og vi er Åsen. Snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. Det er ikke det jeg har hørt. Ja, men det er det som er fakta. Snipp, snapp, snute. Å faen, kua mi ute! Husker du dette, Aspesen? Kan du skrive det ned for meg? Ja, jeg skal gjøre det. Som dere sikkert forstår, ble det mye tull når jeg og Asbjørnsen skulle sette oss ned og skrive ned dette eventyret som hadde kommet i så mange forskjellige varianter. Til så til slutt måtte vi bare skrive om hele greia, og eventyret ble sånn som vi kjenner i dag, med bukkene bruse og trollet under brua. Ja, bra, jeg heter Rina. Okay. Det var en gang en elg som skulle over en bru. Faen! Åh! Hjelpe! Ah! Nå filmer jeg! But no one else could lift me high above. I don't know what I'm supposed to do. What suddenly? What are you doing? Yeah, yeah, Asbjørnsen, and this is. Den mellomste elgen skulle over brua for å bli ren. Faen, er du med, altså? Faen!